Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. I'm sorry. Jeg beklager. Jeg beklager. Don't worry. Ikke bekymre deg. Ikke bekymre deg. It's okay. Det greit. Det greit. Please? Vær så snill. Vær så snill. Please forgive me. Vennligst tilgi meg. Vennligst tilgi meg. I really appreciate it. Jeg setter veldig pris på det. Jeg setter veldig pris på det. Thank you. Takk. Takk. You're welcome. Vær så god. Vær så god. Make yourself at home. Gjør deg selv komfortabel. Gjør deg selv komfortabel. Hello. Hallo. Hallo. Good morning. God morgen. God morgen. Goodbye. Farvel. Farvel. Long time no see. Lenge siden sist. Lenge siden sist. Good evening. God kveld. God kveld. Sorry to keep you waiting. Beklager forsinkelsen. Beklager forsinkelsen. Wait a moment. Vennligst vent et øyeblikk. Vennligst vent et øyeblikk. Hello? Hallo? Hallo? Awesome. Kjempebra. Kjempebra. Delicious. Deilig. Deilig. I like it. Jeg liker det. Jeg liker det. I don't like it. Jeg liker det ikke. Jeg liker det ikke. How are you? Hvordan går det med deg? Hvordan går det med deg? Really? Er det sant? Er det sant? Help. Hjelp. Hjelp. Once again, please. En gang til, vær så snill. En gang til, vær så snill. It's difficult. Det er vanskelig. Det er vanskelig. I don't understand. Jeg forstår ikke. Jeg forstår ikke. Slower, please. Saktere, vær så snill. Saktere, vær så snill. I'm good. Det går bra. Det går bra. This is for you. Dette er til deg. Dette er til deg. How have you been? Hvordan har du hatt det? Hvordan har du hatt det? Nice to meet you. Hyggelig å møte deg. Hyggelig å møte deg.
What is it? Hva det? Hva det? Where are you from? Hvor du fra? Hvor du fra? How old are you? Hvor gammel du? Hvor gammel du? What's your phone number? Hva telefonnummeret ditt? Hva telefonnummeret ditt? What time is it? Hvor mye klokka? Hvor mye klokka? Ready to start? Klar til å begynne. Klar til å begynne. Can you come back later? Kan du komme tilbake senere? Kan du komme tilbake senere? Sorry, we're completely booked. Beklager, vi helt booket. Beklager, vi helt booket. We'll give you a call. Vi ringer deg. Vi ringer deg. I'll leave it up to you. Jeg lar det være opp til deg. Jeg lar det være opp til deg. Is the water too cold? Vannet for kaldt? Vannet for kaldt? Is this your first time with us? Dette din første gang med oss? Dette din første gang med oss? It takes 3 to 5 business days. Det tar 3 til 5 virkedager. Det tar 3 til 5 virkedager. Could I have a statement, please? Kan jeg få en uttalelse, takk? Kan jeg få en uttalelse, takk? I'd like to exchange money. Jeg vil gjerne veksle penger. Jeg vil gjerne veksle penger. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.